skannet togradio og blokktelefon som kommunikasjon mellom lokfører og trafikkstyrer. Skannet og blokktelefonene blir nå erstattet med det nye togradiosystemet GSMR. Det flere grunner til dette. Blant annet det behov for å skifte ut skannet og blokktelefonsystemet på grunn av alder, drifts- og vedlikeholdsproblemer. Det behov for å ha et nødradiosamband som virker under alle forhold, og det behov for å ha et felles radiosystem for alle europeiske baner etter EUs krav om interoperabilitet. Det et nytt system som blir likt i hele Europa. Det EU-krav at et lands materiell skal kunne brukes i alle land uten modifikasjoner. Skannerfonene viser togets posisjon ved at det signalet som toget på vei mot vises for togleder. På grunn av internasjonal standardisering har ikke GSMR denne funksjonen. Dette bygget opp av flere basestasjoner som har til hensikt å dekke hver sin celle, altså område. GSMR viser derfor kun det geografiske området som toget befinner seg i. For dette innføres tre nye tiltak. Monting av merker på alle hovedsignaler som viser en to- eller trebokstavskode for navn på stasjon eller blokkpost. Lokalt skrive ned mottatt kjøreordre på et fastlagt skjema og lese den opp igjen for togleder. Tog skal få slik kjøreordre når fjernstyringen ute av funksjon. Unntak skal bare gjøres for evakuering og lignende. Når lokfører kaller opp trafikkstyrer via GSMR-radioenheten ombord, skal han eller hun oppgi titel og navn, tognummer og signalets betegnelse. Her skal lokfører i tillegg til signalets bokstav og nummer også oppgi stedskode. Ringer togledere, Sole. Ja, dette lokfører Karlsen i tog 53205. Det innkjører hovedsignal Alfa 511 med stedskode Lima Ørnulf Tango. Signalet står i stopp. Jeg får ikke stilt signal til kjør for deg, så da må vi kjøre inn på telefonen. Da kommer ordren nå, hvis du klar. Ja, vent litt da, så skal jeg finne noe å skrive på. Ja, da er det. Klart for tog 53205, forbi innkjør hovedsignal Alfa 511, med stedskode Sol togleder. Skal skrive ned ordren på fastlagt skjema og lese den opp igjen for togleder. Både lokfører og togleder skal bruke det fonetiske alfabetet, og alle tall skal leses opp siffer for siffer. Ja, klart for tog 5, 3, 2, 0, 5. Forbi innkjør hovedsignal Alfa 5, 1, 1 med stedskode Lima Ørnulf Tango. Og Røssol, togleder. Det var Røssol, togleder, ja, og Karlsen, lokfører. Takk for det. Hei. Både bruk av skjema, det fonetiske alfabet og lesing av siffer for siffer vil i løpet av få år bli EU-fastlagte regler, fordi de minsker sannsynligheten for feil ved kjøring av grensekryssende tog. Merker med bokstavkoder finnes allerede på alle hovedsignaler i Sverige.
Nøyaktig samme prosedyre når lokfører melder seg til togekspeditør per GSMR som når lokfører melder seg til togleder per GSMR. Når lokfører anroper TXB vil tognummeret bli registrert i skjermen på GSMR-apparatet, og TXB kan dermed være sikker på at ordren blir gitt til rett tog. Også her skal sikkerhetstiltakene som det fonetiske alfabet, opplesing av nummer siffer for siffer og nedskriving av mottatt ordre etterfølges. Start for tog 207 forbi innkjør hovedsignal Alfa 531 med stedskode Golf Romeo Echo til spor nummer 1. Og det Gravrok TXB. Trafikkreglene medfører at et tog må bli stående på ubestemt tid ved signal som ikke kan vise kjørsignal, dersom kommunikasjon ikke kan oppnås med radio som viser tognummer eller posisjonsangivelse. I slike tilfeller må TXB levere skriftlig kjøreordre til lokføreren ved signalstedet. Dette medfører økte forsinkelser for togene, men må anses som akseptabelt, blant annet fordi GSMR-systemets driftsstabilitet forventes å bli meget god. Der det ikke er mulighet for å gi skriftlig kjøreordre til lokfører, må toget bli stående. De åtte. Hva er det som skjedde nå? Vi skal ikke ha noen sånn tull vi nå. Som tidligere medfører trafikkreglene at et tog må bli stående på ubestemt tid dersom fjernstyringen har falt ut og dersom kommunikasjon ikke kan oppnås med radio som viser tognummer eller posisjonsangivelse. I en situasjon må togler vurdere om det er grunnlag for fravik eller ikke. Togleder Kristiansen. Ja, hei. Ja, du skjønner, her har vi fått en feil. Jeg har mistet indikeringene for fjernstyringen, så akkurat nå er jeg uten fjernstyring. Ja, jeg skal se litt i noen alarmlister her og prøve å finne ut av det. Ja, ringer på deg, ja. Greit. Hei du. Skrivning av sidespor på linjen foregår i dag slik. Toget eller skiftet kjøres inn på det spesielle sporfeltet og belegger dermed dette. Togskiftelse på at toget er på riktig sted. Lokfører eller skifteleder ringer deretter til togleder fra blokktelefonen ved sidesporet, og togleder får da nok en bekreftelse på at lokfører eller skifteleder ringer fra riktig sted. Kristians togleder. Hallo, ja, det er skiftepersonal i 6701 ved Ribe sidespor. Da vil jeg at du frigir sidesporet. For å kompensere for bortfallet av posisjonsangivelsen i blokktelefonen innføres følgende rutine. Lok stopper ved sidesporet og belegger det spesielle sporfeltet. Det ringer lokfører eller skifteleder opp togleder eller TXB over en togradio som er registrert med funksjonelt nummer for å avtale at prosedyren for skifting settes i gang. Lokfører eller skifteleder skal da også angi sidesporets navn og kilometerangivelse. Kilometerangivelsen skal leses opp siffer for siffer. Det er skifteleder Glenn Johansen i tog 66909 ved Riber og Sønn AS sidespor kilometer 132,71 mellom stasjonene Berg og Halden kan sidesporet frigis for skifting. Det nøyaktig samme prosedyre når toget eller skiftet skal forlate sidesporet. Gangsmåter for anrop i en nødsituasjon. Den brukes dersom man er sikker på at man vet hvilken mottaker som trenger meldingen. Dette er ikke ansett som et nødanrop, men som en prioritert melding som overstyrer alle andre anrop til mottageren. Skinnestumpene som ligger inne på smia, dem kunne jeg trengt nå, så
Vil du være så snill og hente dem? Det er altså et prioritert anrop fra togleder til lokfører. Togleder kan sende ut en slik melding til ett og ett tog eller til alle togene innenfor en base. Denne typen prioritert anrop er omtrent det samme som et allanrop. Er det togledere? Ja vel, sier du det? Ja, da skal jeg bli stående her, ja, og så får jeg høre nærmere fra dere. Greit? Ok, hei. Når anropsknappen går anropet ut til alle tog innenfor det GSMR-området som anroperen befinner seg i. Når nødanrop skal man trykke inn nødanropsknappen og holde den inne i 3 sekunder. Togleder svarer. Den som foretar et nødanrop skal identifisere seg selv med navn og titel samt grunnlag for anrop. Hallo, dette er lokfører Evensen i tog 2383 på Hamar stasjon. Dette er en test av nødanrop på Hamar stasjon. Jeg gjentar, dette er en test av nødanrop på Hamar stasjon. Togleder kan ikke sette i gang togtrafikken igjen i gjeldende base før anroper har identifisert seg, og før han eller hun har forsikret seg om at det er sikkerhetsmessig forsvarlig å kjøre tog i området. Dette er togleder. Dette er en test av GSMR nødanrop. Alle tog kan fortsette å kjøre. Lokfører Evensen i tog 2383 på Hamar stasjon. Dette er en test av nødanrop på Hamar stasjon. Jeg gjentar, dette er en test av nødanrop på Hamar stasjon. Thank you.
dette lokfører Evensen i tog 2383 på Hamar stasjon. Dette en test av nødanrop GSMR. Gjentar, dette en test av nødanrop GSMR. We'll be right back.